Ja, hallo, det her er Rune Edvardsen fra Kvinesdal, men akkurat i dag er jeg fra Uganda. Jeg er leder i Troens Bevis vergetilsemanisering, og også på en måte leder av Dina Stiftelsen, som opererer humanitært rundt i flere land i verden. Så i dag så er det meg du møter her. Takk for at du med oss, Rune. Direkte i en bil i Uganda. Ja. Hva gjør du i Uganda? Uganda er blitt for meg et litt sånn land som er vel kanskje et av de mest evangeliserte land i verden, så det er liksom ikke akkurat misjonsoppdraget som er stort her for min del, men litt av det gjør vi også. Men det er et land som har store forskjeller, og spesielt et par ting som jeg har virkelig satt meg for å skulle gjøre noe med, sammen med mine venner og partnere i både Troens Bevis og Dina Stiftelsen, er at barn som er født med spesielle behov, hjerneskade, har fysisk og psykisk handicap, har mange utfordringer her, ikke bare med sin kropp og det å kunne klare seg, men det en masse tabuer her på, får du et sånt barn, så er det noe galt med deg, det er noe galt med din familie, det er kanskje noe galt med at du har kontakt med onde makter, altså det er veldig mye påkjenninger som gjør at barna lider utrolig, familier splittes opp, og det er veldig vanskelig å kunne bringe fram sånne barn da. Og i det arbeidet som jeg gjør her nå, da, så har jeg på en måte også tatt med en del albino-barn, som kommer inn under de samme faktorene. Og Afrika har noen sånn litt merkelige tankemåter, som vi kanskje hadde for en 50-100 år siden hjemme også. Men det er enda et stort problem. Og her er det også på en måte tradisjonell tro som går på heksedokteri og mye rart. Så for 3-4 dager siden var jeg hentet en liten gutt som er fysisk og psykisk utviklet hjemme i en sånn shrine, altså i en sånn hemmelig camp, leir, hvor heksedoktere samler folk rundt seg og selvfølgelig tjener både penger på de og driver med forskjellige slags typer behandling. Og det er ikke mange som slipper inn i sånne steder. Så du kan komme på sånne steder. Jeg har funnet barn i et lite innmurt skur, som de har gjemt bort. Det er mørkt, det er ingen som kommer til dem, de får kanskje et lite matbit om dagen, men den skammer hans like barn. Så det er mange sånne utrolige, vanskelige situasjoner som en tilnærmer seg og kan denne hjelpe i dag. Du nevnte albinoer. Hva risikerer foreldre, familier som får et barn som er albino, altså uten pigmenter i huden sin, som ser ut som oss i fargen i Afrika eller i Uganda? Barnet risikerer å bli satt ut i skogen og dø. Det risikerer å bli på en måte satt bort en eller annen plass på en parkeringsplass i en pose eller et eller annet overlatt til seg selv. Men også er det selvfølgelig foreldre som bryte ut av dette her, for de er glad i barna sine og klarer å gjennomføre det. Men det er en utfordring i mange steder på denne måten. Og det er kanskje enda verre også for folk som blir født med spesielle behov. Det er litt av de samme greiene. Flere av de barna vi tar oss av nå her nede er etterlatt på en taxiholdeplass, eller på en måte satt på en trapp, eller de funnet gårdens rundt virrens i byen, og så kommer da på en måte politi og andre og spør om de kan være med og hjelpe og ta seg av det. Du har alltid vært engasjert for å hjelpe de minste, de mest utsatte i samfunnet. Og spesielt ja. Da i land som har det vanskelig ellers. Hvor har du dette brennende engasjementet ditt fra, Rune? Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje det kan ha litt med at jeg var med min mor og min far ut i verden som veldig ung eller som barn. Og så liksom en helt annen virkelighet, eller Åmot i Kvinesdal, for å si det sånn, de enkle hverdager som vi hadde der sammen med venner. Så jeg ble nok veldig tidlig oppsatt på at det var en helt annen verden ut forbi der. Og jeg møtte jo på barn og tiggere og folk med, som var krøller i alle slags retninger, fordi de hadde på en måte født feil og sånn. Så jeg så jo det, og sult og vanskeligheter siden jeg var barn, så jeg tror nok at det
ligger nok i meg siden jeg var veldig ung, og så har jeg hatt en del sånn treffpunkter opp igjen før jeg ble veldig aktiv humanitært, hvor på en måte ting talte veldig sterkt til meg, og så har jeg på en måte alltid prøvd å handle på det da. Vi ser deg sitte i en bil i Uganda på den afrikanske landsbygda, midt i en pandemi. For et års tid siden så ble du selv smittet av covid-viruset. Var ikke det i Uganda også? Det var i Tanzania i oktober, i august i fjor. Og det var jo litt det samme. Nei, altså, jeg ble jo veldig syk da, i et cirka 2 ukers periode, hvor avslutningen på det var knallhard. Og i Tanzania så fornekta de jo virus i den tiden. Jeg begynte å mer anerkjenne det nå, så det var jo ikke noe hjelp å få. Ikke var det på en måte leger som trodde på at det var covid-hell, så det fikk jeg jo ikke greia på før jeg kom hjem. Men jeg har jo aldri hatt en sånn type sykdom i hele mitt liv, så jeg skjønte jo at jeg var borte i noe som ikke var vanlig. De siste 48 timene av på en måte selve sykdomstilstanden, så opplevde jeg ting som på en måte var mentalt utrolig stressende og vanskelig, og det var kroppslig vanskelig, og nesten litt vondt å forklare det, men det var noe som jeg aldri har hatt før, og jeg har reist i tropiske land i alle år, så jeg ble preget av det. Jeg kom på en måte hjem og tok min isolasjon, og var så tålig bra, synes jeg. Men etter 3 måneder etterpå, så synes jeg at jeg begynte å bli mye mer, ja, hva skal vi si, preget at jeg har hatt denne sykdommen. Og i dag så jobber jeg så godt jeg kan med for å prøve å komme meg videre da, i det. Men du kjenner det fortsatt i kroppen at du har hatt covid. Du har blitt frisk, men du har ettervirkninger. Ja, jeg har. Altså i kroppen så er det jo mest at på en måte jeg mangler av og til nok oksygen i hverdagen for på en måte å gjøre de utfordringer som jeg skal, og da har du ikke oksygen, så setter du deg ned og prøver å finne det. Du får problemer med innsovning, en del merkelige drømmer. Du har på en måte de beste tiden på, du får noe, kanskje du føler du kan slappe av på, er kanskje mellom 6 og 10 på morgenen, hvis du føler hva jeg mener. Så rutiner og litt sånn annet blir vanskelig, og du kan gå ut med en guffen følelse i hele kroppen på en måte at ikke du får på en måte nok luft. Og så har du noen gode dager. Heldigvis er hodet klart og hjertet varm. Altså jeg har jo tatt på en måte en scan på kroppen min når det gjelder lunger og hjerte. Og lungene mine var fine, så det var ikke noe å finne der som på en måte kunne tilsi det. Men det ytre vevet er jo mer det vanskelighetsgraden, hvor det blir hardt og lungene får ikke reagere som de skal. Og så fikk jeg beskjed at jeg hadde stort hjerte da, litt stort hjerte, ikke farlig stort hjerte, men jeg tenkte det hørtes egentlig bare litt fint ut, for det er jo fint å ha litt stort hjerte for ting da. Men ellers så ser det bra ut, men opplevelsen av hverdagen er jo litt utfordrende da. Så det blir jo litt sånn for meg også, jeg sitter og ser på sosiale medier, folk som er veldig imot både det ene og andre vaksine og mot, skal jeg si, koronapass, kall det hva du vil, det på en måte å ta hensyn til andre, det blir en litt sånn merkelig debatt når du selv vet hva det er, og skulle på en måte helst, ja, ville at ingen andre skulle på en måte oppleve det da. Og så vet vi jo at i respekt for mange andre som har både dødd og har familier som har dødd og som har blitt syke, så bør det absolutt tas alvorlig. Men selv om du har hatt sykdommen, og du fortsatt sliter med ettervirkninger, så er du ute i felten og jobber for de utsatte, for de som har det vanskelig. Opplever du at hjelpeorganisasjoner trekker seg ut, at de skalerer ned nå under pandemien? Ja, det skjer nok det. For min del, så for på en måte har jeg holdt på gjennom 22-23 år med dine stiftelsen har vært i krigsområder og i flyktningssammenhenger og i steder hvor folk virkelig har blitt berørt av det vanskelige. Jeg har på en måte alltid mer hatt i meg det at det er jo nå i disse dagene når covid herjer og når på en måte usikkerheten er, og disse folkene er jo ikke beskyttet på noen måter sånn som i vårt samfunn.
Så når, hvis vi ikke kan være der når det virkelig gjelder, så blir det nesten litt sånn fløt i magen, synes jeg. Og jeg føler på en måte at også i misjonens tjeneste, altså hvis du skal backe ut hver gang det blir litt farlig for deg, så ja, det stemmer jo ikke helt med hvordan disiplene gikk gjennom, for å si det sånn, for å utbrede dette oppdraget. Så jeg tror noe av det som er at skal en virkelig hjelpe, så må man også kunne tørre å hjelpe i de tidene hvor det virkelig koster litt. Du nevnte Dina-stiftelsen i Kongo, som du har startet, som tar seg av, ja, du kan fortelle selv. Ja, altså nå bare for et par dager siden så brøt jo den store vulkanen som ligger rett i bakgrunnen av Gorma ut igjen. Her i 2002, da han hadde skikkelig utbørsten sist, og det var flere hundre tusen som flykta og var med og hjalp til da. Nå har vi jo med et senter som ligger ikke veldig langt ifra utbruddet. Og våre barn der, de voldtatte jentene som er på Dina-senteret, de måtte evakuere, og når på en måte vulkanen la seg litt, så kom det en drøss med jordskjelv. Og til og med på våre bygninger der nede nå, så er det store sprekker i vegger og toaletter som gikk sunn. Så de måtte jo på en måte sitte ute på natta, da, for ikke at de skulle være i fare for å rase sammen. Så ser hun jo selvfølgelig at Goma er jo knallhardt berørt. De som bodde i områdene hvor lavaen bare flømte ut i svære, skal vi si, elve, mistet hus og hjem, og de graver jo fram døde nå hver dag, og folk som bygninger som kollapser. Så det er jo en kjempetragedie i det som har skjedd der da. Og det er virkelig til å være at folk der i Kongo, rundt Goma i Øst-Kongo, som liksom stadig opplever nye katastrofer, krig, vold, elendighet, fattigdom, ebola. Altså det, og når korona, så liksom, der er det jo virkelig noen hverdager som er litt tøffere, eller tastaturkrigerne, og kanskje til og med norske politikere, for å si det sånn, med de avgjørelsene som de sitter og tar i dag. Hvordan da, tenker du? Nei, altså er det ikke veldig lett å si at nå stenger vi sånn, og så gjør vi det, og så gjør vi det på en måte den måten, og så tenker vi på at det liksom er vår lille bygd og vår lille samfunn og vårt på en måte tankemåte. Vi har 25 millioner flyktninger som sitter i flyktningleirer rundt forbi i verden, og liksom det, så lenge de er der, så er det ikke til stress for noen. Der er veldig mye sånn som en på en måte kan tenke, hvor jeg tror på en verden som Gud skapte og alle i hans bilde, og liksom heller vil si det sånn, det kan jo bli heller litt vanskelig å skulle møte alle disse her tingene senere, når du ikke brydde deg om den minste av de minste. Og i tillegg til å ta deg av de minste, så prater du med statsledere, du snakker med ministre, statsråder. Du hadde nylig et møte med Norges utviklingsminister, Dag Inge Ulstein, og da var det Myanmar som stod på agendaen. Hva snakket dere om? Altså, jeg får si det, jeg er imponert over Dag Inge og også staben som er rundt han der i den saken med Myanmar, så det har vært veldig stille om både i media og andre, stort sett politikere har tid helt stille. Samtidig som Norge har både Telenor og masse investeringer i det landet og vært kanskje en av Myanmars beste venner, når på en måte det var litt sånn stygt sagt, når det var litt stas å kjenne til damen. Den store damen som var helten i verden, da var det liksom stas å være norske Myanmar, men det virker som at vi har blitt litt mer stille venner. Men absolutt, jeg har tilført Dag Inge Ulstein og de er noen av de lederne for disse demonstrasjonene, og spesielt lagt ungdomsorganisasjoner som demonstrerer, som er på en måte vært midt i kjernen og holder på med det. Så de har fått en god del sånn, helt sånn direkte insight, dagligdags opplysninger. Da har vi hatt flere møter med spesielt en person da, og Dag Inge og noen fra Utenriksdepartementet, som har på en måte gått igjennom en del og fått en del inside information, som jeg har forstått har vært meget interessant også for ministeren vår. Og så er det veldig pris på å få lov å være en liten initiativtager i det da. Du skrev på Facebook at verden står overfor en ny enorm flyktningstrøm snart, hvis ikke mennesker blir hjulpet der de er inne i Myanmar. Ja, det er klart. Det går ikke an å leve
i et land hvor dine forsvarere, ditt militære, de som skal forsvare deg av politi, er de som tar liv av deg, som er etter deg og plyndrer deg. Når du har bygd opp en maskin av en armé som skulle være for å forsvare et land, men som snur seg innvendig og tar sivilbefolkningen som sine mål. Altså, da kan du ikke, det er jo som å slippe deg selv inn i et tigerbur, og så kan på en måte resten si du da se på hvordan du klarer deg nå. Og litt av den følelsen er det på en måte i Myanmar folket har i dag. Er de i buret sammen med tigeren, og her står folk i den zoologiske hagen ut forbi med store ressurser, med store midler, med store organisasjoner, med stort alt, og bare ser på. Og dette blir så fullstendig feil i 2021, når på en måte det kan være andre saker som vi har hatt i USA-valg, og vi har hatt andre ting hvor på en måte det blir personifisert, og blir så personlig for mange at det mener jeg skjer seg nesten over hod og hals, for noe som var i 2, 4, 6 eller 8 år. Mens her er det jo et snakk om skjebne, fremtid, liv for en hel nasjon. Nå flykter folket alle steder, helikopterer, granater, forfølger mennesker som ikke har gjort noen ting galt. De har bare prøvd å leve i sin enkelthet. Nå flykter de rundt forbi internt, men det er nok ikke lenge før at de når India-grenser, Thai-grenser og grenser oppover i nord og må ut av det landet. Men da kan vi jo ha godt ikke si i hvert fall der at vi har prøvd å hjelpe dem der de er i hvert fall først. Og her har vi jo bare sett og sett på. Kan du si noe om det arbeidet som Troens Bevis gjør i Myanmar? Ja, altså, jeg har jo vært veldig tydelig i sosiale medier, så jeg er litt forsiktig med å si for mye hvem som på en måte er involvert der nede, for en blir jo på en måte, en blir jo merket da, av engasjementet. Men vi har jo en god del innfødte misjonærer som er inne i Myanmar, pluss at vi er med å hjelpe noen veldig flotte folk og organisasjoner som tar seg av spedalske barn, altså spedalske og har barnehjem og rehabiliteringssenter for narkomane. Det er utrolig mye narkotika og stoff i dette her området, og driver et veldig stort engasjement ut mot å prøve så godt de kan innenfor de rammene som er i Myanmar for å forkynne evangeliet. Så det er 2-3 forskjellige parter da, som vi jobber veldig sammen med, og vi får jo veldig mye noe trist og lei informasjon. Noen må gå unna og gjemme seg fordi de er ettersøkt, og barnehjemmen så har vi hatt besøk av politi og etterretning som vil presse barna med vold for å finne fram til disse lederne. Så det er så dårlig gjort. Midt oppi alt det vonde som skjer, midt i pandemien, så er det lett å bli oppgitt. Det er lett å bli mismodig, uansett hvor du bor i verden nå. Hvis du vil holde en liten appell til de som ser på dette, Rune, hjemme i Norge, hva vil du si? Jeg tror for det første så må jeg jo si at om vi så er i Norge, så har vi også hatt utfordringer, og mange har hatt utfordringer med covid, og det må vi på en måte ta på en måte i mente. Jeg synes på en måte vår myndighet har gjort en veldig god jobb. Jeg tror vi har kommet igjennom det bedre enn mange andre, og det synes jeg vi skal slå sammen om. Resultatet, vi er i Norge et av verdens rikeste land, vi kan ikke bare sitte og klage hjemme i Norge at alle politikerne er dårlige. Det er tydeligvis ikke verdt det, de har vært veldig gode. Og når vi kommer til helse nok, så har vi verdens beste helse. Og nå også i pandemien, så har vi nok kanskje de beste resultat i Europa og andre land, hvor på en måte vi har klart, så vi må ikke bare sitte og hyle og skrike og klage, eller si vi om noe, vi står sammen og får dette til. Og da tror jeg mye av frykten og sikkerheten, jeg blir også mye mer borte når en jobber som et team. Og Norge er jo en teamnasjon, en fredsnasjon, som alltid har brutt. Og så tror jeg på en måte at dette klarer vi. Jeg tror at selv om vi har store utfordringer i India og mange andre land, så har verden i dag en utvikling på det, skal vi si, teknologiske, som gjør at ting som
før tok 20-30 år å utvikle. Det tar i dag måneder. Bare se hva vi har i hånda, hva vi sitter med meg og deg og snakker sammen. Jeg er i Uganda, du sitter i Norge. Det kunne ikke vært tenkelig for 15 år siden. Så vi må jo forstå at medisin og utvikling i alle slags ting, det går like fort det. Så jeg har en stor tillit til at vi på en måte som et samlet verden skal få hull på denne her virusen. Det har de klart med andre viruser også. Men også så må vi på en måte være klar over at det er en utfordring i verden i dag med sosiale medier, og alle kan mene og synes at noen sender ut beskjed til verden som ikke er gode. De vil ødelegge at det er ikke en bedre arena eller det sosiale nettverket. Å få tag i hjernen og tankene oss, det kan ikke bli bedre for en som vil ødelegge det. Så jeg vil si det sånn. Tro på Gud, tro på hverandre, tro på mennesker, og være gode med hverandre. Hør etterpå hva myndigheter og alle på en måte sier til oss. Og så må vi tenke på at det er helt klart jeg har det i hodet at vi er ikke i de helt siste tider enda. For det er 3 milliarder mennesker som ikke har hørt evangeliet. Og det står så tydelig i min bok at en dag skal det samles folk fra alle folkeslag. Fra alle steder en skare så to som ingen skulle telle. Og det oppdraget er ikke ferdig enda. Det blir ikke ferdig med å fortelle negative ting til hverandre og at enden er fryktelig nær. Den er så nær når vi forteller mennesker som får høre evangeliet, for Gud er rettferdig, alle skal få høre evangeliet. Og da kan det komme veldig fort. Men da må vi ha det budskapet om kjærlighet, nåde og forsoning, og at Jesus døde for alle. Det er budskapet som bringer kongen tilbake. Rune, takk for viktige og oppmuntrende ord midt i en vanskelig tid. Og tusen takk for at du tok deg tid til å snakke med oss. Ja, men det var bare hyggelig. Og så for alle som har sett på, så er jeg takknemlig for det. Og dere som driver redaksjonen, må Gud være med dere og ha vist dem i å kunne dele de gode nyheterne. I like måte.